Ja, Kristoffer. Da det tid for solodøgn på friluftslinja ved Fjellforskjell Folkeskole. Ser du å pakke sekken? Da ordner jeg med både underlag og litt tøyverk. Og her, siden jeg litt sånn yr I lufta her nå, skal du få med deg en sånn presenning. Ja, takk. Vær så god. Og da ønsker jeg god tur. Tusen takk. Og så snakkes vi etter hvert. Vi gjør det. Lykke til.